Dette fra Kjetil Bjønnes. Hei Kjetil! Hva skjedde med spurvegreiene i sted, spurkegreiene? Det var bare en informasjon i forbindelse med at vi hadde snakket om spising av spener og jur i en tidligere sending. Og da skriver Kjetil Bjønnes her, hei! Hei. Hjemme hos oss er vi litt uenige om hvordan man rydder av bordet etter et måltid. Den andre voksne i familien vil gjerne la glassene stå ved bordet i tilfelle noen blir tørste utover kvelden. Kjenner meg igjen. Jeg derimot vil rydde bort alt, også glassene, så får de som tørster hente seg et nytt. Min erfaring er at det gjør barna, uansett hva gjør dere. Hilsen. Fordi man vil jo ikke hvis man har drukket. Nei, jeg hadde ikke det. Det er håndhjelka som kommer opp igjen. Hadde ikke vært for meg. Dette her ikke podcast fortsettvis for dere to. Det for hva der ute. Tydeligvis det morsomste dere opplevde i dag. Det kjedelig med vinterferie. Det kjedelig. Når kommer tilbake på jobb, da moro. Har jeg det fortsatt? Har jeg det fortsatt nå? Har jeg det nå? Nå er det ikke. Nå er det. Som gjør det aldri. Du hørte begynner å grine. Men jeg tror det hadde noe med at det hadde noe med at du var helt uvitende om boblestemmen og bare dura på. Ja, det skjønner jeg. Kan jeg si at jeg må si noe, for jeg har aldri sett dette før. Du har aldri ledd så hardt noen gang. Du ser som øynene dine er to vaginer. Hei. Ja, det gjør du da. Sånn ting. Og jeg synes det er et veldig godt spørsmål. Hva er spørsmålet? Spørsmålet er om man skal rydde vekk glassene etter middag, eller la de stå til senere, og eventuelt da bare rydde bort alt, og så ta nye glass. Og jeg, faen, jeg